Holy fuck. Jo. Det er så fyldt. Men kameraet blir vått ut. Holy shit! Det er veldig lyne. Flaks. Ja. Åh, ikke det fantastisk? Det her kjente å bli bra på grunn. Åh, der! I helvete! Fy faen, var det på lyn? Tommy, fikk du med det der? Ja. Åh! Fantastisk! Det er så tydelig. Nå har vi en bra film. Se. Jeg tror vi nesten er i fare da. Mamma skal være i bil da. Jeg vet ikke hva stor sjanse for vi blir truffet, men... Jeg vet ikke hva stor sjanse for at vi blir truffet her, men... Lite sannsynlig.
Ja. Vi på det verste tullvær nå. Det fikk det. Yes! Det var rett over oss. Ja, det var jo gikk ut. Så har jeg aldri fått bildene her. Akkurat det. Det den største den her, altså. Det velkjedende som går opp i seg. Det ser så fantastisk ut her. Helt fantastisk, vet du. Åh, jeg ventet på det her, da. Det skikkelig lyn og torden her. Åh, det var en så lyse dagen, jo. Jeg tror gudene tar bilde av oss, da. Det sånn der flash-fotografi. Som midt I en krigszon. Vi har nok det, ja. Men, hallo. Vi får de beste bildene. Du vet om de på prats I mot risken? Ja. Jeg har med gjerne på sykehus for det her, ass. Jeg legger litt drev for kameraet vi skal bli vått, men... Men du dekker det, da. Ja, jeg gjør det. Ja, da liker du det for meg, da. Hva frys? Jeg litt rar, men jeg liker sånn. Vi må stoppe på 10 minutter. Nei, forresten skal vi ikke ha paraplyt med her nå! Bare ber om vi blir drept! Jeg fikk nok et ansikt I ditt da. Smål. Kan vi legge til effekten at dere tar seg bak meg bare? Ok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.